Morph! Morph er formskiftende fargerikt fluff som du kan forme så mye du vil. Jo mer du former det, jo mer fluffy blir det. Det flyter, du kan tegne på det. Og siden det aldri tørker ut, kan du sette det vekk og forme det videre en annen dag. Morph! På oss i butikker og på nett!